ungene! En ny avledning altså! Horace Pansy, pass på ungene skikkelig denne gangen! Jeg går til den store stolen! Nei, bare skylde! Å, den makten, den er så herlig! Alt ser ut til å være stille og... Oi! Hæ? Det er en som har rømt her! Horace Pansy, ta ham! Men redd meg først! Dette ender nå! Thanks for watching.